Hei tid, så det atter her vi har nødt parti av Gjerstamål. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøa, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparsten av Gjerstamål. Og jeg ferdig atter det å spille, Paul. Hva ligger til å gjøre det, Paul? Ja, det var jo ikke alt da jeg leser. Jag sån kongabok och i öron kapitel här läser jag om Naaman herrhövdinga Arams kongs att han är nekva sia så har alltså och han var nekva virtur tog vi honom i Herren givet aramearen sier han var väldigt kappe och så som det ut till mens pedalsk Jeg minnes han særlig fra tøyene da jeg var på at det var ikke bare øyne med over et at far som taler om etter om henda kapitlen og om Naaman og om jentene som kom her av vera og minnes hvordan det løtt og tenkte etter han var spedalsk. Så nå har det vært mer øynefør og herjefer. Tidje vissar som fänka ur Russlands land. Det är något småkänt. Och han kom att tjäna till konon och Aman. Hon säger vi mätt med oss innan. Hej herren moin börst verit till profeten i Samaria. Han är hjälpt honom från spedalskarna. Och när man får så in till herren så in och säger honom från hästen. Så har gentan och Russland sagt. Ta sig konkurren i Aram. För här ska detta att få brev vi till Israels kong. Han får nu oss det och tog vissa tuts och talenter av silver och 6000 seklar av gottle och tuts och hatiga klattningar. Och han fick Israels kong brev och i tystad och nu da jeg stod for dette brev, skal du vite at jeg har sendt tjenerne min Naaman til tøyen, for at du skal hjelpe honom fra spedalsk og hansara. Da jeg skanger jeg lyse brevet, skatt han klesøyne og sier, jeg god, så jeg har valgt i deg og løyve, så jeg sender mer på og vil jeg var med å hjelpe mannen fra spedalsk og hansara. Til sånn takk råd at han løyte seg høvet til strøyvi med. Og dette ganger øyla kjøtt, men ta i lisa godsmjøren fratte at Israels ganger hei skrattleie søyne. Sendte han på til kongen og la sija hvor jeg ut og skrattleier tøynen. At han kommer til morgen, så skal han sanna at profeter i Israel. Og så kom Naaman vid Eston og Vagnesøynen og stekka i fyrdåren Elisa. Elisa sender på utlandsere og sier fær og beat her i Jordan. Tjejferer, så var det likant ut frukstatter, så tog vi røyner. Da kom til Naaman, og han romte av steater vi hesen åren. Jeg også sier at han for å komme ut til morgen, stod jeg fram og akkattla navn Herrens godsons, og ferska hånden atter og fram over stenen, og så la jeg steka bort spedalskene. Og jeg så ikke her nek sjalsamt. Og jeg husker med seg jentene som tar seg av nek ta i var unger og baden og tog henne fram og lustig henne på imenske mater og husker der til at om noen av man kom hjemme og han har lykkes på tasker som det han får, altså kvart. Hvordan det enda vi så kjent. Men det som så kommer inn i mynten etter her, at Herren væser i søgnen, og han
vært han som jeg lærte genterna. Sagt det til her vid mätmorna. Og hon vi husbandan. Og så var alt det der funnet på människan resten alltså. Så det var ikke adressen, den rasta som man får til. Så. Nei, til sannhet. Jeg husker om det her, ta Elisa sier, så skal han sanna at profeter er i Israel. Ja. Og vi vet jo at Israel er jo eisen en mynd av samkomne, ja. Og og av okkom for så vidt. Og jeg husker om det her, at på en måte kommer jo til rett sted. Han kom til Israel, til falt jo til land som god til sikna. Ja, ja. Men det var bare så det som tar at det var avmarska vi ser her salvingene av hele andene. Og konger, han hei en salving, han skulle jo salvas til kong. Og profeter hei nok en æra salving. Ja. Alt etter hver tjeneste til omboa og i Guds rydde, kan man säga. Og Israels konger, han reagerer pura naturliga. Tog at han vet jo at han kjenner ikke til nækka. Han nækka, sånn at vi blevet frusker. Og jeg vet helt ikke akkurat nå hvordan nek under var i hente her, så han Elias fåra, og nå det Elisa. Han måtte selv komme tankar om at her er han profeter. Til rønt Anna. Men vi leser her at til profeten selv, ta Elisa godsmær fratt til Israels kongress skrattklæg, som sendte jeg båt kanskje la sia, kvitt og skrattklæg, let han komme til moin, så skal han sanna at profeter er i Israel. Og man kunne huksa at han sier så som det her, at han har stålet. Dette skal jeg nok ordne, det er han ikke på seg, ja. Men akkurat det at han sier, brukar året at profeter er i Israel. Så peker til beinleis og at han er Guds ombå her og i samfunnet til tøyene. Og ja, man kan si, nesten si Guds ombåsmauer her middelfaltje. Og hva han så finner jeg vite åren fra herren at ta vite at han ikke om her, ja. Det er at jeg vite at profeten finner vite framan undan, og de visste ting som vanlige folk ikke visste. Men det så ikke noe til her, men han bjør seg fram. Og han lyder også at han her utvelgingen av seg til å være profeter, at det er slett feil. Han lyder også herren og gis ned, og blir han kommet så skal han få sanne at profeter er i Israel. Og det er ikke så eisen så løsende, ikke alt, det var en omvei, og kom her til. Jo. Men det som baden hotak med, det var tarra og innfalt utlegging i samband med okkom. At Israel ble jo nek omtalet ta i var baden. Og særlig at det her, at hentan her var kommet her som fremmant, Eurokjøsland. Og tidsen til fenka, og så enda inn her. Så her har den kan. Så kona hans er han. Så her er jo nekka lie oi. Øysne av dård som herren djever, så innom bøttene, at hon skammast ikke ved å si. Hes i ordning om profeten. Vi mammene, altså. Medmørene. Og jeg minnes hvordan største tale til meg, bare for jeg tenker til først, altså. At jeg bare haft det derve som hånda. Akkurat, ja. Men så var det her vær, og ikke gjør åt han å si som vær, og røyna. Jeg får til, så sier han, man får han her som profeteren vær. Ja, altså, her kommer akkurat her til at Ulla Løy, jeg konger ikke kommer tankar om profeten, men henda lytla jenta som fjärste land och skåten kan man säga, det går så långt hemifrån. Hon tar först hon också till det här.
Og kanskje det hever eisen vi til å gjøre som Jesus sier, at utan til å være som bøtene. Skulle det alltid ikke komme inn i rydgjegods. Ja. Hon har sagt det som hon är väl upptagen av i samband med henne profeten. Och tog över Herren gautiget han vittnesbörden till henne, ja. Att han så färdigt till kongen först. Det gör det inte värre, alltså. Så det han fär från kongen till tittnar av profeten. Och han får sjå till han gör anka ceremoni, han inte näka. Bara färra och be sig och färra chefer runt och så var han röjnar. Han inte har stakas. Och så rymmer han i öje. Och ser man ber vi öjnar här. Som han kommer från och så framvis. Och så är det tänaren i tjånen som står jag fram. Och säger vi igen, hej nu. Hej nu, profeten vid det görs saker som ikke var så nevnt å gjøre, ja, så er det nok gjørst da. Men nå han bare sier til, og han innser, til man blir ytler og sier, vrekar, ja, så er man en mulighet å til regngra og fære. Og mer domte det altså så vel, tror jeg, jeg var på samme mat, altså, at jeg ble bien, men nej. Och så enkelt och så för ja. Och Jesus nämner oss det att han färd hit för sinner och han säger till han äldre. Här arbetar i vungar någon det kvart väl. Och han säger ja för ich. Och så täcker han där sötna och sitter vi han. Och han säger nej. Och enkelt och för. Och så spyr Jesus. Kvart gör det William färd så. Och det var så vanligt han som en grej och fåra. Ja, det är akkurat det. Jag hade konkurren här ständer för och en naturlig reaktion. Ja, det gör det. Ja. Ja. Det och alltså nice väl alla. Tar vi inte huxa om det som här vi herrarna gör. Ja. Och ja, gentan hon är ju helt annan standard här så utan henne så var ju inte hänt. Nej, inte. Alltså var boskapen inte kommer från henne så så för när man ångar ved så var bara det ju sån sjuka han var jogna för förfärlig process så han är blackar ut ur samhället här. Ja, det var det som var det rättest då. Ja. Det rätt sjukna. Allt rätt. Ja, till helt visst men att det här akkurat det här tar han säger vi han för att be att ha gjort en chefer så var lika så frukt att och tog vi regnar. Och så kommer ilten namn som du nämnde. Och han rymte att vi är snurr. Jeg husker at han får komme ut til min, støye fram og akkurat navn herrens, og første hånden alt og fram, og så var ja. Og på en måte hatt det øyelig kjent fenomen i det. Mennesker jo det øyelig opptidsen av de som ser ut av nøkron, at det kommer, altså, jeg husker et om det andre dimensjonene. Så vi har alt mulig innenfor healing i det som eiter det healing, så vanlige folk mer åpen. Men sier vi grøying, så lukker det av, va? Altså, øyelig ofte. Sjåvande kan neien bli så stor, at man gjør alt. Det var nok neien til så som dreiv han her. Men her, tar han sier at det her, jeg huksa, ja. Ja. Og det en øyla størst hinder tja okkur, ja, hugsa eisen i vanlig samskifte. Vanlig samskifte, ta man røyner ganske lærere kjenner den hekk, kunne hugsa meg. Jeg så prøver å undervisa sinter innenfor okkur, som ikke lærere, men jeg legger mest til, det sier at det en unge mævren som jeg skulle forklare et eller annet innenfor teltet, og han jeg sa faktisk noen, han slett ikke vi, og til å være tog at han hugsa jeg. I stedet for at han tog imot det, Ja. så hugsa jeg han, og han alla mulig hugsa han om hva han helt at det skulle være. Og jeg måtte si vi han beint ut,
nu måste du kan lägga alla tunna huxande fra där och lusta. Och ta det så kjem till det andaliga boskapen om evangeliet som är dårskaper som Paulus säger, så är akkurat det här som han säger, huxar, eller huxa. Og kanskje mennesker akkurat, jeg vet ikke om det sier det beinas på andre måten, men det her, det er 4 stillinger om hva det halte til eira vera. Og ta jeg også verleiken ikke stemma vi munar huksandere, så vil jeg ikke mot, så sier nei takka. Og det som hender her vi, Naman, hans huksandere får honom ui at takka imot det, så man vel har bruk for. Og akkurat så det eisen vi evangelien og det. Men vi sitter her og i vågen om at det hos lustar teker måter. Ja. Og her kan så sitere Paulus her fra Thessalonika-braun, altså at det året som de tog måter her i Thessalonika, de tog måter det som åregods, og ikke som menneskeår, ja. Og det ligger så eisen her til okkona, vi er forpliktet til å tale godsår, og ikke bare akkurat filosofier. Men det är för att det är var så repta det är det så är det imes som man hot inte när och ett annat öjarn eller lojarn och öjlevind alltså snällena då. Och tar har vi framale och jag finner på och så fortalte jag en för mig att kvann markon det som laus och nu är det ett land och jompuna som har kommit så längt, men så hejan en font vi tar som arbetar här. Och säger Victor att så och så är detta. Så längt det kommer. Men kan näkare av tikkon, alltså ett lankare av tikkon, säga om det kan göras av en annan host. Så har jag sagt att det inte är så invecklat. Og jeg minnes hvordan hovedtingen ble som løyeren. Det er størst mer nok som jeg. Og jeg har rept, altså. Det her, hvis det er et problem, så hvor jeg ikke bare bruker godsvisdom. Altså, hvor jeg ikke det. Jeg har øttet herren i visdom, da. Skulle ikke til at vi vet. Og jeg minnes noen dronjer som lykkes som. De det vel at Lukas som man slappar sig en tur av kvalitet och så framvägs och det här med mig nog snäck vad det inte var lutna ja. Men så knappt så var det här. Och hette den sista lötan av kvalitet så är bita bara för upp i själen, gamla själ. Så det är längst själen. Du tar inte så näg utbyggt den. Och så är det alla flackren här och så bjöd vi dem att vara välkomna här men vi tar en trubbel kan säga som tjon och lojare är att det var drönger som inte levde upp till det som det här skuld och funnit på Imestan. Och så säger jag vet att det tider alla hjärtaliga välkomna i nästa år. Äntligen inte. Lät det heta och lägga det kom. Möjligheten för jag kom att. Men spårningen är om tid vill jag att vi skulle komma att. Jag tänkte så mycket allvarligt att så kom jag i chatter så man vi kom in här. Och nu ger vi det ut till är på jankan ut. Jag vill det kon till gärna brötas åttan att jag vet att det känner i för mer för det där då. Men visse tid inte att göra det. Och jag ska veta det så färbar in ut av lilla kontor här. Trappan check ner och så var kontoret på fram va. Och så är det vita så läs. Och jag löj mig istället. Det så alla och gråta in i ett rum. Så kraftiga viskade du på. Jag sa dröntja. Vi fick en så vad segna jag löt vet du. Så ångan till långt att. Nej. Och det kanske har samband med Onkel Adam. Ja. Det
Det sjåvant minner mig, kanske inte minner mig av vad det är, men ofta kommer där och Här minnas. ja, där. Här minnas. Så här. Ja. Ja. Det är så. Ja, men det är, ja. Du komst in till det ta. Jag kom Vi in tog till, någon jag år. slapp in till tag Ja. och jag sa att hvis jeg ikke slapp inn, så kunne jeg gjøre skjema hva det gjør. Mm. Når jeg slapp inn, så måtte jeg var hentet personen, og i fokus til Tøymon, ja, så det vil si at så kom jeg satt, og hva så kommer til. Hvis jeg ikke kan ordnes da. Ja. Hei du vite hvordan det brøtt i alt. Ja. Tog jeg tar brøtt. Akkurat, ja. Og jeg så ikke det fire med her, sa han. Det er småkjent, det stender noe småkjent. Ja. Ja. Ja, smakjenta. Og jeg husker her med at du tåser her at Naman er veldige personer. Han har en øylatikn som her har den, ja. At han først er nødt til å eimøyjas til allikevel å lusta etter seg smakjentene. Og handla på det som hun har sagt. Ja. Og så er han alltid nødt til å eimøyjas i for tænaren. Ja. Ja. Her som vanlig har vært her som var eimøyjer og akta og herra på. Ja. Men nu var han nødt til det. Ja. Og alt dette hever uverleggan vi tankar, hoksan å gjøre. Så at tja naman så var det tankene og hoksaner som stod i veien for Ja. han kunne ta mot det. Ja. Og det er det samme i det. Og vi er ofte fyrstilt med at man ikke røkker inn til en person på en måte. At det er akkurat som en sånn tankabobla her som ligger og forar fyrer. Man kommer ikke inn med seg boblene, men hos år har et annet år for det. Og det er hoksane bygninger, tankabygninger, som vi som tryggvar i Guds ser, vi som gjør Jesus Kristus som Herre, vi er nødt til at lete disse her tankabygningene, altså færre, for at vi kunne mottaka bøyene fra honom. Og rett skilt, så er det han som er Herren, og vi er undersåttar, kan man säga. Og han er ikke en herre som puskar oss til det omøvelige. Tvørste måter, ja. Han vet akkurat hver enkelt av hans tjenere, for jeg sier det på tammaten. Etla enta, altså smågenten, skulle tilfyre. Men hun var åpen, hun var avspilt, så hun hørte, og han la et tåsa, ja. Ja. Det kommer det inn at jeg hørte emt og var sikna, tror jeg at vi har ikke planlagt av hesen som nå henter, altså, og i hese samtalene, ja. Du visste ikke hva det er for å lese. Og jeg visste heller ikke stå for å reagere. Og til dette her, og nok i 17. grunn av 11, ja. Han tar seg om etter her, at det kan være hoksan, det er touch, ja. Det kan være hoksan til fengen, løytene for Kristus, ja. 17. Korint. Det er touch og alt. Hvis vi leser også det her, jeg tror som du nå først inn nå. Ja, ja. Og her er det akkurat Paulus som brøyner røkka inn til det her i Korinta. Ja. Man kan godt lese fra første vers. Han sier, Paulus sjálfur amene tikkum vi spekføre og mildleika Kristus er. Som i eimjukur og middeltikkare ta i stand til anlitt vittikon, men djerve mot tikkum ta i frastater. Bie at ta i kom til tikkare skal sleppa fra avra djerver, vi tog myndelaga som i atle stuja motaur opp, vi mot nøkron i halte okkon, liv et holdnon. Tøyser han, om vi så liva og i holdnon, berjas vi tog ikkje etter holdnon. Vapnene og i vid berjas vi ikkje av holdnon, men full av kraft fyrir gode til a bråta nyer hervirskje. Ta og i vid bråta nyer hoksanar bygningar, og alt høgt som reiser seg mot kunnskapen om god, og teka kvarje hoksan til fenga under luttne fyrir Kristus.
Og det reier at revsa alt avlyttene, ta og lyttene tykkere våre fullkomne. Så, Ja. man kunne fra vujer, men man kunne stekke Ja, det akkurat det var stå i løyven og tjokken. Ja. Hatt det så veldig virksomt. Og det rønter som nu her i samband med det at æren ikke ungdomsær og om vi venter 12 noen vi, så ble det 8 trus, men det 6 forsa. Og så jeg leier meg øyne vi at for å lese skjeite som jeg øyer på han. Det til at det innsikt av hele andan og øysene så det jo nekka som øyder skjeit jo på den arv som vi får han. Og jeg ble større klokker ta jeg lest og at at brøvene jeg var som oppgave for løyven og ikke at de tryggvante, ja. Men åraleier så det imest, da, og Paulus skriver hele 2 brøv til deg i Korint, som du nevnte, ja. Og særlig at det her 17, at han kommer inn i det her, jeg vet minst at det ikke møte, han bruker det nok snakk i kapittel 2 og 3 og 4, men da han fer i 5, så sier han, tog ut alltid horest. Og jeg legger mest til at han sier det her, midt i 4 kapittel, vers 16, og jeg har nevnt det før, men jeg har omgatt i hos nekran lagt det ut av hendene hånd, som har en åpenbære meg til selv for det. Men det kan for det har vi utlagt den veien, for det har vi ikke har vi hos nekran. Så prater jeg lese, og jeg kom ned etter, han sier i 1. kapittel her, at han endar altså 3 kapittel vil jeg si at jeg går til rantene, og at vi som vi anker for anledning og avspeklet dårkots, vi vil ha ombrøy til som moment, fra dård til dård som fra herren i anten. Og så ble det så klakkert jeg for i 4 kapittel, 1. vers, ja, ta seg han tar vi til å hese tjenest, etter tar det miskom, og vi vet hva finnes ikke. Så misser vi det ikke med ut. Og jeg sier bare framfyrer med såleis, som jeg leser, det en tjenest, at jeg spekler til natur. Og sverver bare, det to. To han som jeg spekler med natur. Alle mine bøten alle jeg spekler med natur. Og såleis så ikke det. Ja. Og jeg ble øyla klakkort, på en 18 sier han, at vi fær ikke fram i Svitse, og vi fær ikke orkos og ærlige, og alt det her. Nei, vi har lett sannlagen åpna fram, fortsetter han vi, så taler vi til samvisk hver menneske, og det tenker man i okk. Ja. Og så bruker han atrett uttrykket, det en evangelium okkara fjalt, så det som fortapast det fjalt. Her som godren kjesen har med blind hokstanen av vantrykkvande, for jeg leser fra evangelium ikke skal skoina for tøym. Men ikke åkken selv var pratet vid. Og så framveis, ja. Altså, det ble jo en sår i revisjonen i meg, og jeg ångte lise han sier at jeg alltid det var en av dem som vi bare ångte jeg har nevnt. At fast og fætre er en sannløyke fra gode. Et åpenbærende der han så færre hølige fram. Ikke færre som om at to brunns og kraugur på god. Kjev til åndet det sjálfur først. Leta løse ut fra det sjálfur. Og så tar jeg så lest langt ned i kapitlen som kom til etter her som vi har opplevd at mot lika mer. Vi har gengat grundare. Så gjør vi det her at vet minst at vi ikke møter til om så utvarsens mennesker akkurat kom til grunn der.
Så enter nu just av innvarset mennesker akkurat derfra deg. Det er trangt okkara, så han kan ikke alt grunnt der. Viskar okkene større og større iveflå, vi har fytling av tord, vite at vi har ikke det kjennlige for egen, men det er kjennlige. Kjennlige tøymelet, det er kjennlige er av. Så tar du først inn i 5. kapittel, så sart. Det er ikke det første som man sier, men tog er ut alltid horest. Og vite så langt vi like om nere vid bort fra herren, men skulle fære ulike om vi høymans herren. Og ta beste setta fyrir med her. Så han ikke deg. Nei. Du flyter ulike om for herren. Akkurat. Og så langt som du er ute, så er det tempel, heilig antans, tog. Kærlig ikke kunne se uttalt til gjørs nokkara. Vi heilig antans som giver nok ned. Så til templet til hånd. Atles imiske, likamne sjakken tryggvande. Bæg og gjøt og nøytning. Som tryggva Jesus. Det her gav meg sånn jeg på. Og det første det gav. Det er det som er ofte anvendelig synes at han frigjør Jesus gav. Kvila som er utkjent ved ljøs i løyen vår nå tog møyre tryggvet her. At det er at tryggva møyre, altså. Ikke djeva snakker til vi er tryggva. Men det er møyre etter, alltid møyre etter. Og så framveis. Og ta opplevd i verliga. Hetta går så hjelpas lesere ved. Vi kunne jo ikke gjøre det. Jeg ser her at elspekler hessa torden. Som så skulle bruke likam etter sin egna vilja. Skjønner du? Ja. Så hele anden er jo Kristus og Jakob vantord der inne som Kolossbrev sier. Ja? Og bare vi har lesa at vi, jeg har jo ikke fortalt om mine kolene som var så gode med, og hun ble ikke synes at den store hvite flokkvis her. Og så kom jeg inn til han, noen var her av sjukehuset, og det virket som til det gamle, altså, det som var nere under her, og det gamle sjukhuset i Klaksvøy, som var ikke det eldste, men det som kom næst da. Og hun synker, og jeg nøyd til henne, synker, så sier ja, det er underfullt av sånn som han er, og hun, som det gamle sa, at hun beit meg av, og sier, det kan man ikke vite. Her jeg gjør. Så sier jeg, hva er det som ligger av båren, ja, det er noe testament, sier hun. Jeg sier, hva er det skrivet da? Ja, det har jeg skriva, men til Herren som vil la, Jesus som vil skriva til Heilig Ande. Det har lært det å skriva. Og hvor er det da? Jeg er det, sier. Jeg sier igjen, og er det lykka trygt som den åknen som Tina har skjeit jo på? Håkte jo på. Lykka trygt, sier hun. Jeg tenkte ikke i noen åkner, ganske flere åkner, og Tina har skjeit på det, og hva gjør det trygt? Det er tenkt litt, sier hun. Det er det som gjør det trygt. Det kan man ikke ta det fram. Så sier jeg, hva er det som tenkt litt etter? Til tøyen. Og hun brøttes. Hun brøttes totalt, altså. Det er aldri nok satt her, altså tankene her, ikke sant? Så tøtninga mykje er det fire okkom. Bæg selv vi har tillegg nokkom til som vi øye og snaie. Et lett til miskom vi da finner. Det er speklet dårlig godt. Altså det er så trygt. At det kan ikke være tryggere. Nei. Han vil omtale som okkara garanter, borgsmaver. Ja. Garanter for okkara frelse, ja. Han som garanterer. Du nevnte at det her, vi ser tjenesten her. Ja. Og jeg husker her, det er en tjeneste som er nevnt her i Rombraunen, i kapittel 14 her.
Här till den kapitlen här som omhandlar hur vi ska färra vik för en öron. Hur vi tar var trygg till att äta eller inte äta och så vidare allt det här. Så säger han här att så säger han att till Guds inte att äta och dricka. Nej, säger han. Det rättvisa, frier och glädje och i hela andan. Alltså lysen efter här hela anden. Så säger han då nästa vers. Han som är tøy, alltså i rättvisa, fri och glädje i hela andan. Han som är tøy tjänar Kristus. Tacknas gode och är människodomlig. Alltså, man hade inte en tung tjänasta. Nej. Att det var fri. Nej. Og rättvisa och glädje innan oss här. Ja. Vi en enta något som inte själva har producerat. Ja, men stäsch. Men som hela anden producerar i mig. Och det tjänastan. Ja. Och till den samma dorten, han tror så hade inte två forskjellige ting, men det är den samma dorten som han. Du nämnde ju Jan. Och sen säger han i någon sannsett att jag mängt är helt med konna för. Men nu är jag inte kan. Så kommer det till om öjmun störste frälsare det har virka. Öjna han. Alltså det blev så störst för mig att jag har öjsnö av bibelman och görskvalt. Och här var det några män som inte som bygger i utlandet och en av dem var här. Navnet som är Paul Rasmussen. Och han hade varit här några så David och Inkar. Han var smaltranker, han. Öliga fitter var. Och öliga stottligare och så. Och så säger han vi med. Han blev inte på mig. Alltså, kanst du verkligen säga det här? Tusen lojka i sån och jag arbete, jag satt bara arbete. Och nu säger du det. Hur Herren är vid det, hur han viskar ut där. Nu du inte kan göra att som du gör det förr. Jag säger, men det ständer i skriften. Alltså. Detta, om det är så gånger till grund här. Så ändrar nog just till invårs människor det här. Och det ser, för mer ser det ut så lös. Det fick inte akkurat ta mövelöjkan. Da jag var yngre och unkor och giftor och attergiftor finns ju tjejböten. Och så framvägs. Det skulle sån här tid, alltså. Man måste försvära det här könliga först. Man kunde se att det är igen nej och själva bara att leva. Men det var så kött sig att hit körde sig allt annat. Men inte vet du läsa som det är nu. Till nu är det, kan jag inte. Och samtidigt kan du säga att nu kan jag allt. Och jag har något som gör mig stärskande. Alltså, det är näka här som, hvis det inte blir personligt saken, så blir det inte till det som har en nattla. Då han har gjort sig personligt att lagt vi åkkorna. Han brukar alla tyna till åkkorna. Ja. Heller så gott ser det. Ja, jag kan tänka om att man en lärare säger vi tar sig om att det här för det här tersparuje var vi att möjlig grammatik och allt det här utan när man skiltna gav det, ja. Och jag kan säga att det är så mycket gott minne att du kan gott terspa det och så då det till lötna skulden och så var det veckat på en av vägarna. Så säger den här läraren, han plattade säga vid nämngarna att tills man har skilt, ta minns man. Ja. Och det är akkurat det. Tills man har skilt, ta minns man. Ja. Det är akkurat han hatteren som anden. Det han Paulus säger här Jesus ber honom att han ber om att gå om att ge vakon anta vårstams. Och åpenberingar kunskap om se, alltså Herren. Till att skilja vännerna som vi det kallar vi. Ja. Så ryker det åt arvan så är det med till öl. Så med det står kraften så är det. Och jag som tryck. Som har vuxit i Kristus rösten upp från dig. Och tar rösten också upp på ja. Det är akkurat det. En som vi bara känner att har lite böcker han säger så att
Och spela till att det är nästan inte som då det tog ju bojen i utanat. Men i hans 316, så älskar jag god heimen. Det är då nästan att världen då till utanat. Och det är tror att det häver vi hos kärlek och hos nöje gärna som talar in till oss och som fänkar oss. Jag kom tankar om en taverndan, så att läste utfordringen för nekvån och arrangerande, som en jól aftan gånger gått i København, og han er ikke formal, ikke nægget, så han var bare helt bedøver, og ikke atlan, så kommer han fram via en kyrkje midt i bøynen, hvor han stand åpner, og han høyrer Skjolmasangen ut, og han fer så inn, og han setter seg av Atasta bank, og så får presten opp, og han leser Johannes 3:16, at du så elsker i god heimen, at han gav sånn sin einborna, for jeg kvørt han, og jeg tror at han ikke skal fortapes, men heva evet liv. Og han lyste så at det var akkurat som pylar som får det beint og hjertet, og bare vi tog åren, men han brøtter. Han er ikke personer, han er ikke mennesker, han er ikke skapninger vi har Anna. Og livet brøttes, det er knappt innehalt og endamal i mån til. Vi er en av versene. Så jeg heter høyre til de nødja sottmalene som hver i loven krever, med en god kærlighet i djever, så elsker jeg god heim, at han gav sånn sånn. Det var det här så nevnt i det på utlandet kyrkvalget. Vi är det bara män om att det är att Jesus säger du kan ska vara vad det stämmer att det skulle göra större verk än Jesus. Ja. Det var vad det är. Det är ju hans fyrstan. Jag visste läsa det. Ja. Han säger här i hans fyrstan och vers 12. Då tack att vi är snart tryck med att är i färgen och färgen är oj mer. Og om ikke, så lete verskene selv få at de kunne trykva mer. Ja. Sannelig, sier tikkun, han utrur av meg, skal eisne gjøre til versk, og jeg gjøre, og han skal gjøre større enn hese. Tui er færre til færen. Ja. Og så det her hente ved meg. Etter at det her åpnet seg, som jeg har nevnt. Så kom jeg fram for meg. Och jag har inte skilt att det här. Alltså det är större verk än Jesus. Men det nu huxar om alla de miljonerna av tryggvande människor. Så han bor i antas ögonen. Akkurat. Och kärlek och gott ser ut. Ötlom som tryggvan. Det är insikt av väl antan och det är pura trygg. Alltså tryggtjej. Så säger han så väl som det nu. Han tryggas så är det godständer att han vill som garanter. Så knappt det så. Så akkurat som han talar ju säger till. Ja. Men det är så löjet. Det är den samma personen som döjer och röjs uppåt. Som nu bor i Akkom. Och nu ger han versen. Det är god att han som viskar i Akkom. Bär vilja och viska. Det går att vilja så innan säger Filippra 2:13. Knappt det stod vid hästen. Också där och det alldeles upp till vi Israel eller araber eller Ukraina. Men också där som flockaren. När går de med färra och jag svara runt och tortura. Och vet som jag var det så gott till färjan. Skulle vi inte färra att lojta en oj. Jag säger så underfullt i Atlanter och god till vi åkom. Till att vara och han ska göra samma verk som är. Ja, det är han som gör det. Han säger bara som är. Och tar man han to är och han. Ja. Och alla. Ja. Jag blev så gripen av som tankan. Han fick framåt. Akkurat kan han menar. Jag tror inte att säga att det är menar vi. Men jo, jag tyckte att han säger här knappt något som lustigt ta upp i en av mig här. Ja. Det sista åren här. Han säger och han ska göra större än hese. Tui är färd till färgen. Ja. Och vi vet från samma kapitel. Han säger färg är inte. Ja. Så kommer talsmännen inte till det. Men färg så ska han komma till det. Ja. Så här visar han till hela andan
Og jakken, ja. Og eisen ettertræt, som vi vet av RSS fra, så han tåsar eisen ujufyr seg om ta nudja menneska. Ja, ta nudja menneska. Ta hans er lika mer å gjøre som samkommande. Ja, sjalt. Ja. Ja, lika mer hans er okkara, men til det finnes ordan, ikke sant? Men vi det bare kraft av antansa. Men vi det bare kraft av antansa, tog vi det alt og i øynene lika. Ja. Vi hansara. Så det er tryggva for utom atlar oppfætande grønser, altså. Og til snakker vi oppfæta og kunne forklare og så framvis. Det er så størst og ondfoldt, og det som gjør det spesielt, Ja. det det at vi som mennesker, fram om alt annet skapt, vi skapt i Guds mynd, og vi ande. Altså, den andalige dimensjonen i oss så øyelig sterska, Ja. og til den andalige dimensjonen i oss som kopplar opp på det andalige. Det kan så være boa veier, så vi vet at myrkelsens vald andalige har øyelig stersk tak av nekva menneskene, men Jesus, da han tåsar, så avskriver han ikke det andalige som noen sikkert godt har kunnet funnet på, men han tåsar om sin egna anda, ui okkona, og ta i vidt suttja til, og få fætre til, så det andalige, at det blir på nekva matar meira vel enn nekva tog som altså fysisk, og man kan suttja. At han nu sitter vi tro her, og om man har løtet så færer vi til kveld sutt atter, og så vi har hver annan tanken og hjertan og alt det her, men hans nærværa, hon så verelig, og hon så avbrøytande og avbrøtelig eisne, at lukka mykje kvær og i vid ja, enn ta sier Jesus at han tror med skal liva om han så døyra. Akkurat. Han peikar også at det livet som heile anden ui okkon, og som atlastande vi okkona. Og tog blir dette her andalig ofta for meg, det må jeg virkelig si, så igjen koma at erfæra, kjenna hesa, suyna, av tog livene som tryggvande, at heile anden bor ui mer, at han verligere enn alt annet i verleggen. Et som hever, ja, du finner det nok, hvis jeg bare nevner det. Ver mer øyla karst til det, han løyt eian i holden, men han var kjørt livande i andre. Akkurat. Ja. Då sier han nog lika med det. Det kom til grunn der. Men bare at han husker om lika om Kristus her, eller Jesus her. Og han røst stått som Kristus. Han visste seg fyrir dem. Og det sa han som om han er et lika. Men det var bare en åpenbering. Det fakta var at det var den samme personer som var risen opp. Men i andan. Han kunne færre seg nøylt. Ja. Og tog til okkara loter, plottliga, hvis nå Herren kommer, og vi får ødla være rikt bort, skal ikke møte Herren luften i åt. Det er røyse opp, og alt det der. Det var i andan. Så det var ikke vi holdt opp det, og kanskje arva røyse godt. Akkurat, sier han tydelig, ja. Det er nutja dimensjonen, Ja. som han røy, og som vi røy. Altså, at det bare så avmetelig, hovedtakende, men hvor løyer henne gentan og i nærmanshuset, med ena slik ting. Hvor ferd en sauriga utvikling til at du sier tøyt, og jeg sier mot. Ja, men det andansverk. Ja. Jeg skjønner det. Det akkurat det. Jeg husker at hon ut i som støve som tar lærersvann var at det var teknet til avhøyringar om den her mannen som var blevet grøtter, og det fikk ikke lov til å tale i navn Jesus her. Men ta svære at her atter, ta sagt, ja, men vi kunne ikke lette være vi at tale om det som vi da ser og hørste.
Og ta vårt her blev det så filter av hese løyvene som Jesus har tås av om, av hele andan, at det kunne ikke dette være vi å tale om det. Og det faktisk det som ligger ui i seg jenten her. Ja, det ligger ui. Altså hun ser løsnene der, i sin heimlande, fra profeten, og hun ser neiene her i Namas huset. Og så kan hun ikke tia. Nei. Tiden er ikke holdt enn å standa i ivresen, ta fjøren om man, og fjør seg ferer under i Jordan, vers 14, og 17 konger bok 5, va? Så løy som godsmæveren hei sagt. Likan hans har vært av frukstatter som var småbatten. Altså småjenta, småbatten. Og han var røyner. Så ventet han vi atter til godsmannen, vi ødlom fylkesrøyner. Og da han var kommet her, stod han framfyr han og sier, «Nå vet jeg at angen god er i allar hjørne, til allar hjørne utan i Israel. Takk til nå vi gav og fra tjenere til noen. Men han, ja, så Lisa Sverre, så satt som Herren lever, han som er tjenere tja, jeg tar ikke ångon vi. Og til at han ber han vidt om at teka vi henne, gavene, vilte han korsten ikke. Ta seg naman, så gjerne du ikke vilt. Så lett å tjene at hun får som vi ikke har målt, som 2 motor bæra. Tog tjener at hun skal aldri atter offra brennjoffer, eller slatoffer til ærer godar. Nei, øyne herre. Og så framvis. Altså, du ser han fyret der. Ja. Han er pura brøtter. Fullkomlig. Fullkomlig røyner. Altså. Det er en utrolig håndtakende mynd. Ja. Det er det. Han hever en ekka i seg, og jeg vet ikke av verset, men 8 man herren færre, 4 ikke var tjener av tøyne. Ta i herren må inn for inn i tempel rimmans at tilbya. Han stiger seg til håndmøyna, og jeg kaster meg nyer her i tempelet rimmans, som han herren færre at 4 ikke var tjener av tøyne hetta, at jeg kaster meg nyer i tempelet rimmans. Han svære i færre frie, så skiltes tøyre. Men da jeg var kommet nekka fra honom, så var det at jeg ikke i hans. Ja. Men til i hukse, Ja, det som han sier her, ja, om han får fyrtjeng for det her, ja, han gjør i verilega samme mån som Paulus gjør, ja, og at du ytra og du innara. Paulus sier, han sier om seg sjølvan, at han er våren ødelen alt. Altså, time som er underlov, er han våren som en som er underlov, Ja. tog at han ikke er underlov, men underlov Kristus er det. Og ja, det er, ja, det er det samme som han sier her i verilega. ja, ja, Og det vil si at det, at så lenge, og det er av det som vi er ujokkene, så lenge som videre fokuserer jo på at det er innere ujokken, så teler det idra ikke på samme måte, at man skulle tro Ja. at Elisa vil si, nei, så blir ikke til, nei, du måst, du vet det. Nei, færre frie, sier han. Og Paulus, som er så sterskere i nøyene, at han hever, altså, han er ikke til ivers i for lovlæreren og Atlantoja, men for jeg hjelper tegnene ved, så fer han ned av terranivå, akkurat som Jesus kjørte ved åkkerne, akkurat. for at han kunne leie til, om et tog kunne frelst ånkra. Sier han om et her, men han er vel klart enda mal, vet du. Jo. Og hesen er klar i det, han fer ikke tilby han nekra annan god, enn bare herren, og tog vil han ha målt vi i Israel, at det var jo under det gamle sattmalene. Ja. Og det er det, altså, som Jesus sier kvinnen her ved Sikarsbrunnen, at tid sier at det er som fjallet, og hon sier til, og tid sier at det er i Jerusalem, men Jesus var en etter at det er kvarske her eller her, men det er sånne tilby, det er tilby and og sannleika. Her til var han kommende nere namn. Ja, det var det. Ja. Det var det. Ja, det er så håndtakant. Ja. Ja. Taigos år var lett jo opp, ta hele andre lett opp for jokken. Ja. Det er ikke annet som kjemper så inn av tog.
Det kan inte det gamla så där stattas. Det är så ofta jag kommer ihåg så har det uttryck. Erstattas. Ja. Det kan inte erstattas. Nej. Ja, nok. Nej. Nej. Ska vi begynna på en så vi kom på. Ja, jag har det tack. Tack för så lött. Vad har du katt? Du kjente hvordan vi var i bilen og sammen med Anja til kort til 4. Hvordan det var gengå det, men ikke nødt. Ikke storan. Ikke planlegging. Men en ivergjøvelse til togjen. Det er noe mye. Så himmels er ferdig, at jeg taler til gjørstene som færre lust. Vi åpner nøyren, og med tætselig som det gamle sett. For du lurer bare seg som du hever. Så her og gjørst og nokkere. Gav og ferger vi døye bæra til, og ankan annan av færa til. Og hvert hjertelige gauer rest ikke vi og. Vi bare blir undra. Det som helianten talar eller teskar og hjerten nokkar at jeg vet. Kjenna til at det er så kaldt. Sånn da noen vakken og vi er skilter. Men her er to hvertan sem vi gjør det alle det av. Da prøyser vi derfor. Og lett ikke så kjære til en hånd. Det er så elskelige foreldre som styrer her sånn sammen, og vi så innom bøttene, og takk for at vi slår på i. Sammen vi tar imen, og Jesu navn, ja. Amen. Så var det som parsten av Gjerstamal kom det enda, og vi er ferdig at takka for okkon, og vi er Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Petersson, som redigerer Ljøva, Paul Ferre, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Pastor av Gjerstamal som heva vere, der kan du finne av YouTube, om du leiter etter Iktus Sjånvarsp. Og her som pastoren, han kommer eisne å være lagt her, og han kommer eisne å sende av Kristelig Kringvarsp. Så en av her, tusen takk for hesfer.